Ønsker kanskje en liten presisering. Du nevnte noe nå helt på slutten som var interessant med TTIP. Men først så må jeg få kommentere dette som du nevner med at tollvernet går det viktig for matindustrien og landbruket. For Høyre så er det veldig viktig å ha en velfungerende tollvern, ikke bare for matindustrien og landbruket, men også for annen industri. Vi har fått signaler både fra de som driver i Australia med norske fartøyer som opererer nede, men også i offshoreindustrien nede, ulempa når vi har innført den nye tollsatsen i januar 2013. Vil KrF også vurdere helheten i politikken, i næringspolitikken, ikke bare opp imot nærings- og nytelsesmiddelindustrien? Hjemdal. Ja, president, og takk for spørsmålet. Ja, det er også en av de sakene undertegnede har tatt opp med europaminister Helgesen, at vi må ha en helhetlig gjennomgang, både positive og negative sider, eventuelt før det kommer eventuelt endringer. Så det er synspunkter som undertegnede deler med Trellevik.